Auberginepoddene. Da er vi klar med en ekstra, jeg skulle til å si ekstra nyhetssending, Asgeir. I løpet av denne Brynepodden så skal vi innom Tord Gudmestad og høre status på han. Vi skal ha tag i Magnus Arga, og så skal vi helt til slutt få Jan Halvor Halvorsen i tale. Og Asgeir, ja, en ekstra sending, det må vi ha inn i midler. Ja, vi må kjøre noen ekstra sendinger. Vi har jo uendelig gått mot slutten av mange ting, og nå skal vi ha en liten oppsummering med de tre du nevnte om året og sesongen, og så går vi jo i gang med denne her turnéen vår fra med torsdag i denne veien. Det gjør vi, og oppsummeringen til Notodden, Magnus Arga, det ble jo en happy ending tross en tøffe sesong. Ja, det gjorde det, så det var helt fantastisk at vi kunne avslutte på den måten vi gjorde, så det var god avslutning. Men hvis du tar opp som er starten, sommeren og høsten, høsten var grei, sommeren var ok, og starten var vel heller dårlig. Det har jo vært økonomiske utfordringer hele sesongen, men hvordan var det å styre i dette farvannet i løpet av sesongen? Hvor tøft var det innledningsvis? Jo, det var ikke stikk under stol det, at det var en utfordrende, vårt utfordrende år. Ja, gikk litt tid før vi egentlig fikk et lag på beina i preseason også. Men så var vi ganske gode i preseason. Vi hadde 5 seire på de 5 første i treningskampene også. Så viser jo det at det ikke betyr noe, men vi var i hvert fall gode i starten av sesongoppkjøring også. Så fikk vi en del skade de 2 siste treningskampene og gikk på et 4-0-tap mot Tørn og tapte stort mot Arendal rett før sesongstart. Så det begynte egentlig der med en del skade og sykdom og fikk litt korona inn i starten der, og folk holdt brukte litt tid på å komme i gang igjen etter den koronaen. Så kom jeg egentlig inn i en sånn ganske ond spiral, og så vi hanglet mye i starten. Vi brukte vel 10 kamper før vi fikk spilt med det samme laget, så det er jo på en måte oppsummerer litt starten egentlig, og så på sommeren så fikk vi inn litt forsterkninger som vi hadde bruk for, og så fikk vi jo en kjempehøst. Det var en veldig bra høst. Det var vel kun Arendal som tok mer poeng enn oss på høsten der, så det viser jo at når vi har alle fann friske og så var vi et godt lag, så det var jo veldig bra at vi klarer å avslutte på den måten der, fordi dette laget her, det er for sent å spille andre divisjon. Vi har jo fulgt deg gjennom sesongen, gjennom flere sesonger, og jeg kan jo ærlig innrømme det at jeg avskrev Notodden i sommer og sa at dette går aldri, men du har gjort en fantastisk jobb. Men det var litt løye å se, jeg var og så den siste kampen mot dere hadde borte mot Stå, ledde 3-1, og dere blir shaky på slutten der, så det er jo et lag som ikke er stinn av selvtillit. Nei, jeg tror de fleste lag kunne fort ha fått litt shaken der. Nå kom det liksom et mål litt ut av ingenting der, og de får 3-2, og Stål har mot ingenting å tape. De bare peiser på, og vi har alt å tape, så da blir det jo litt sånn. Og vi har jo, tar du vekk 8-2, så har vi det yngste laget i divisjonen, så det er unge gutter som ikke har fart alt for mye, så det er naturlig at det kom litt nerve på slutten der. Det er nok ikke til å unngå, så skulle vi ønske at vi punkterte det, eller skulle vi trodde at vi fikk 3-1 der, at det skulle holde, men det ble mer spennende enn vi hadde trodd, men det driter jeg i så lenge vi klarte oss, så det er helt fantastisk. Magnus, jeg har lyst til å spørre deg litt om PostNord, altså du har jo vært der noen år nå, både som assistent og som hovedtrener, men er det sånn i PostNord at du er avhengig av en sånn 13 mann cirka, så for å holde flyten, og så er det enormt sårbare hvis du må opp til 14, 15, 16 liksom, for å prestere på det nivået? Ja, det er jo kun de topplagene som klarer å ha en stor nok bredde og stall, sånn som Arendal og Egersund og Moss også. Hadde ikke største kvalitetsspillere, men de hadde i hvert fall en stor stall med god bredde. Så de lagene som har det, får jo mer stabilitet og er ikke så sårbare for skade. Men sånn som oss som har begrenset med midler, vi må fordele de midlene godt. Og ja, da blir det ofte at det blir kanskje en bra elver og kanskje 12-13 mann, og så mangler vi kanskje det siste lille derifra.
men så det var jo der vi ble, det er det vi merket på våren, at vi ble for sårbare. Det ble for mange på en gang, så forsvant. Du sier dere har en veldig unge stall, altså bare to som har yngre. Du er jo ikke akkurat gråhåret selv heller. Som en ung trener, det første gang du virkelig står med føttene i kniss i drit, så tønet synger. Altså, hvordan takler du det selv, og hvordan jobber du for å komme gjennom dette sånn personlig der? Nei, det som Øystein sier, han var nok ikke den eneste som hadde mistet trua på av folk utenifra når om lå 10 poeng bak der på det meste, så skjønner jeg det, men den gjengen her, det er noe med den gruppen her som har overrasket meg. Når vi lå de 10 poeng bak der, så var folk fortsatt positive, hadde tro på det de holdt på med, og ja, da, eller min jobb er jo å være motiverende og fortsette og tro på det jeg tror på, og ikke begynne å endre for mye, og nå på høsten egentlig, så var vi oss selv mer enn vi egentlig noen gang hadde vært på våren, så det ble litt endringer, litt skade, sånn, så ble vi kanskje litt mer direkte lag enn det vi egentlig ønsket å være, og det var jo egentlig ikke oss, mens nå ligger 10 poeng bak, så er det kanskje mange lag som kanskje hadde endret litt og blitt mer direkte, og ikke ta så mye risiko i spillet sitt, og vi hadde jo på en måte kniven på strupen, så å si, hver kamp utover høsten der, så Men vi snudde litt på det. Vi ønsket å være enda tøffere og spille enda mer. Så det er på en måte det som tror jeg redde oss, at vi fant oss selv igjen, og vi tørte egentlig enda mer enn det vi noen gang gjort. Og det er på en måte det. Disse spillene som ble hentet inn, de ble hentet inn fordi de var gode fotballspillere, og de var gode med ballen, så da måtte vi på en måte spille fotball. Da kunne vi ikke gjøre noe annet som vi ikke var gode på. Nei, da, når du nevner det, du fikk en spillere, du fikk jo en Tobias Guddal fra Bryne blant annet, og en ny keeper, og Berntsen var litt ute og kom inn igjen. Hvor viktige var det for de spillerne, Rogalandskarene, i denne redningsaksjonen? Det var, de har vært veldig viktige for oss, dette, men det som er sterkest er jo hele laget, altså det er moralen og den lagfølelsen vi har hatt nå i høsten, det er på en måte det som er vår viktigste, som vi har hatt. Det er noen enkeltspillere som kom inn og styrket oss. Vi fikk en god keeper som ga plutselig veldig mye trygghet til hele laget. Vi fikk en Guddal som imponerte meg enormt. Jeg visste han var bra, men at han var så god, det var jeg ikke klar over. Så det har Bryne virkelig en stopper som de bør satse på, for han kan bli steingod. Så da fikk du litt mer trygghet bakover. Vi slapp inn mye mål i starten der på våren, og ja, vi var litt shaky en periode der, men det, så lenge du ikke slipper inn mål, så kan du vinne fotballkamper, og da snudde det litt for vår del. Da ble vi på en måte enda litt tøffere offensivt også, fordi at vi var ikke så redde for å tabe ballen, for vi visste at hvis vi taber ballen, så har vi folk som kan hjelpe oss å forsvare oss på en god måte, så da, litt som å si, da ble vi på en måte enda tøffere med ballen, egentlig. Magnus, nå har du jo takt for deg, både holdt jeg på å si i pressen og på sosiale medier, og skal videre. Du er fremdeles unge, du har takt tidligere til oss at du ikke utelukker å gå i som en nummer to heller i noen klubber, men hvordan er det nå i fotballmarkedet? Er det vanskelig å finne seg noe nytt, eller har du liksom is i magen og tenker at dette går, siden du også kunne avslutte nå på påpet gående? Ja, det er jo det som blir, det vil jo tid å vise hvor krevende det er, men det er jo en tid der det for min del handler om å ha litt is i magen og vente på hvis det dukker opp noen tilbud og jobber som er interessant, og nå har jeg vært i Notodden i 5 år, så for min del så var det viktig å få litt nye utfordringer nå, så nå har jeg vært hovedtrener i 3 år og kjent på den følelsen, så det viktigste for meg nå egentlig er bare å få jobbet videre med fotball i en eller annen form, om det som hovedtrener eller assistenttrener. Det er egentlig det som betyr så mye nå, det er at jeg får komme inn i et godt lag og et godt team og et godt miljø, og der kan få ny erfaring og ny utvikling. Det er egentlig det viktigste for meg, så får vi se, men jeg kommer til å bruke litt tid nå utover, ja, nå, i vinter nå for å vente på det som er riktig.
Med tanke på utvikling, tenker du da at du må opp et hakk? Er du på en måte litt lei av å være i PostNord, som tross alt ikke er... Du kan jo ha suksess det også, selvfølgelig, men altså, føler du at det, du må opp og lære av de som er et hakk og to bedre nå fremover? Tenker du sånn litt? Nei, jeg føler at det egentlig nivået mellom altså, de PostNord og OPostNord, at det der begynner nivået ikke... Altså, de begynner å nærme seg i større grad enn de kanskje gjorde tidligere. Nivået fra andre opp til tredje begynner, mitt indre begynner å bli ganske stort nå, så innenfor de tre divisjonene, det er jo der jeg ønsker å holde meg, og så er det jo, det er ikke, jeg ønsker jo å være kommet til en så bra klubb som mulig, og så god klubb som mulig, det ønsker jeg jo, så får man bare se. Notodden, de ble jo trekt et poeng på grunn av økonomisk... Er det avvikelse fra den økonomiske handlingsplanen, men og nå må dere, eller Notodden, ut av optimere det, og nå husker jeg ikke den Optimus, eller Arena. Optimus Arena, ja. Ja, takk. Hvor tøft var det når du skulle styre i dette farvannet? Er det sånn at, du kan jo si det nå, men det må jo være fryktelig slitsomt å hele veien kutte, mens dere jager og holder dere? Ja, det er en krevende prosess det der, men det er litt sånn, det er på en måte ting som ikke jeg og spilleren får gjort så mye med. Vi må på en måte ha fokus på det, vi kan gjøre noe mer, det er å trene godt og spille gode fotballkamper, det er det vi kan gjøre noe med. Så det var på en måte det som var hele fokuset vårt, og vi visste jo at økonomien var dårlig, men som sagt, det var ikke vårt fokus, og når vi fikk det minuspoenget der, det var jo på en måte, det kom jo en tid der vi trengte hvert eneste poeng, og at du plutselig, vi visste jo at jeg kan fort stå på et poeng der, så og fikk jeg minuspoenget, så er det fort gjort og kanskje mistet det litt, og tenkte nå er jeg veien enda lengre, men igjen, den gjengen her, de bretta opp armene enda mer, og sto på og jobbet steingodt gjennom høsten, og ja, det var jo de skal ha stor del ære over dette, at vi klarte det, og det var på en måte for min del også å få den tillitserklæringen fra spillerne på starten av høsten, der det egentlig styret så på, eller ja, det er jo sånn det er når vi går dårlig, så er jo jobben til styret, og klubben er jo å se er noe de kan gjøre, eller noen endringer de må gjøre for at vi skal klare det, og da førte de seg med spillerne, og spillergrupper var ganske klare på at de ikke ønsket noen endringer, og de hadde tro på det vi holdt på med, og det for min del så ga det ekstrem boost, og for å høre dette spilleren trodde de holdt på med, da, det var egentlig da jeg fikk tro på at ok, da, nå skal vi klare det, så lenge den gjengen i garderoben tror på det vi gjør, så er det ikke noe som skal stoppe oss. Ingenting er bedre enn å få garderoben med seg der, Magnus. Jeg må si gratulerer så mye med en fantastisk innspurt, og masse lykke til på din videre karriere, så det er jo bare til å få folk som hører på til å ta kontakt med deg, Magnus, hvis de trenger en dyktig og ung og fremadstormende Jerbus som kan føre laget fremover oppover på tabellen. Jo, takk for det. Ja, det jeg er åpen for det meste, så det er bare å ta kontakt hvis det er noe som kan virke interessant. Brynepoddene. Tord Gudmestad on tour presenteres i samarbeid med ECS. Teknologi for fremtidens automatisering. Ja, sist vi hadde Tord på besøk, Asger, da skulle han til Australia på VM, og nå er han her igjen, og velkommen tilbake igjen, Tord. Ja, og tusen takk. Det er stort å være tilbake igjen, så jeg setter pris på det. Du, Asger, du har jo også fulgt med å sitte, Tord, for nå er jo sesongen ferdig, og skal vi prøve oss på en oppsummering med meg og deg? Hva sier vi om Tord sin sesongs... Nei, vi var vel litt inne på det før VM. VM var jo en slags, ja, det var vel en slags sted der han kunne liksom trumfe litt et år som har vært ganske mye opp og ned. Nå så jeg riktig fra, ja, det var vel et par timer og inn, og det var jo litt spenning der Tord plutselig var i kamera og kjørte og rykk og skulle kjøre noe, så da tenkte jeg at nå gir han gass her, men det var litt sånn taktikk, og det chatte han litt om, og som dere forstår sikkert også Lutte, han vant jo ikke VM, for da hadde vi jo snakket med han for lenge siden, så Tord, du kan jo si litt selv om hvordan det var på denne fellestarten under VM. Ja, det var jo litt sånn, vi hadde en som faktisk ble verdensmester på laget, på tempoen, og han
ja, som også sykler på UnoX, som heter Søren. Han hadde ja, virkelig toppet formen til VM i Australia, så den ble jeg litt enig om på kvelden før, var at hvis han hadde en god dag, så skulle han være sjefen, og hvis ikke, så var det litt mer opp til meg. Så ja, det kom egentlig litt an på han, hvordan vi skulle legge opp taktikken underveis. Og ja, når vi bikket rundt halvveis, så sa vel han tidlig at han hadde kanonbein, og da var det litt opp til meg å gjøre den jobben ifra rundt midtveis og litt inn i finalen da, så lenge jeg klarte. Så da var det jo å være med i de store gruppene som gikk, og prøve å være litt i forkant og ja, sette litt press på de andre store nasjonene. Men det var jo en tetgruppe der som gikk i brudd ganske tidlig, så ble det liggende langt fremme, så var det du og en dansk, hvis jeg ikke husker alldeles feil, som prøvde å kjøre deg inn litt, og så så det ut så du liksom stoppte opp etter hvert. Var det bevisst det, eller var du liksom sluttkjørt akkurat der og da? Altså, vi kom jo til bakken, meg og dansken, og da hadde vi nok en 20-30 sekunder på feltet. Det var fortsatt et godt stykke frem til, et lite stykke frem til teten, men ja, og så kom jeg litt opp i bakken, og så ser jeg bak at det er full kjør i feltet, og ja, da var det litt sånn, han dansken, han tenkte at han skulle kjøre opp til bruddet, og sikkert satsa på deg gikk videre, mens ja, jeg begynte å bli tålig kokt, og jeg så de var på vei opp, så det var litt sånn, enten så kan jeg kjøre alt jeg kan til toppen og være 15 sekunder framfor, og så blir rentet nedover, eller så kan jeg bare vente på det, og så være med over toppen, og så prøve å hjelpe til fra feltet en runde til, da. Så da var det egentlig det jeg landet på. Men det gikk jo godt for laget, for å si sånn, dere, det ble vel tredjeplass, var det ikke det? Det stemmer ikke det? Ja, og vi fikk en tredjeplass, og så var vel han Per også inne rundt en topp 15 der, og fikk kjørt godt opptrekk, så det ble sånn sett en bra dag for oss, selv om ja, det ble litt kluss i finalen, og vi kunne nok gjerne tatt gullet hvis vi hadde tatt noen litt andre valg, men det er jo sånn som er lett å si når du sitter her, og ja, som er lett å se på TV gjerne, men det er litt annet når det koker i løpet der. Men for den personlige del, Tord, hvordan synes du mesterskapet var? Nei, jeg synes egentlig det var greit, og for egen del så fikk jeg sykt gode svar i bakkene og hvordan jeg løste det og alt, så ja, det er nok en av de bedre dagene jeg har hatt på sykkelen i år, sånn sett, og jeg kom inn til VM og hadde trent godt, var i veldig god form, så ja, jeg synes jeg fikk gjort jobben min godt, men som en spurter, så ja, hvis du skal henge med inn, så er du alltid avhengig av å få kjøre så billig som mulig underveis, og på en måte få hente deg virkelig inn i mellom bakkene, når du må da støte imellom, som jeg endte på, så ble det litt for tøft å henge med inn. Det krever litt at du kjører smart og billigt, og bare sitter med, og ja, bare sklir etter resten, hvis du skal klare det, så ja. Som den type rytter jeg er, så ble det litt for tøft å henge meg inn da, men ja, jeg, som sagt, fikk grevla gode svar egentlig, så det var jo greit sånn sett, men du har jo alltid lyst til å få et resultat selv, så ja, sånn er det. Men Tord, du sykler jo på ritt i Frankrike etter VM, men tidligere tider så var jo VM på en måte finalen for årets, altså for sesongen og sånn, altså hvordan er det da etter det VM? Du skal fly langt fra Australia, det er ikke gjort i en håndvending, det er ikke en tur til Bergen eller til Oslo. Hvordan er det da som motiverer seg for deg der to siste der? Er det liksom hardt, eller føler du er liksom ferdig etter at VM er slutt? Jeg tror nok det spørs veldig. Jeg husker i fjor så hadde jeg en god sesong og syklet VM, og da er det litt sånn, da er du utladet og litt ferdig. Men sånn som i år, så følte jeg fortsatt at jeg hadde noe jeg skulle bevise etter VM, og da har du en litt annen inngang til det. Så jeg var jo fortsatt motivert og sånn for de siste løpene, samtidig som du kjenner jo på slutten der at det skal være godt å bli ferdig. Men hvis du tar han som vært verdensmester til eksempel, da, så han hadde nok en litt annen følelse og var nok litt mer utladet mot siste løpet sitt. Da. Så det er jo litt sånn som så nok slår litt begge veier ut ifra hvordan det er.
Du forteller her at du får en del gode svar. Kan du fortelle litt hva det innebærer? Er det målingene? Er det formen? Er det at du har fått tilbakemeldinger på at opplegget var bra? Fortell litt om den boosten på en måte som du fikk i VM. Ja, det er vel først og fremst at du kjenner det svaret godt i bakkene. Du føler du sitter rundt de andre som du tenker er gode, og klarer å sitte med deg og ja, kjenne at det svarer godt når du skal dra til, og ja, truffe på formen, kjenne at du liksom er bra og har noe i selskap å gjøre. Nå er det jo ferietid, og fortell oss litt om hvordan er det på seg virker for ferie. Du ligger ikke bare på sofaen. Nei, det er vel litt sånn at du starter ferien med å ja, ha 2-3 veier av sykkelen, men ja, jeg har jo løftet styrke inn i der og sprunget litt og gjort litt alternativt, så ja, det er jo litt tid for å kose seg og ja, trene litt styrke og komme stille og rolig i gang. Men hvor lenge er det denne litt sånn rolige perioden varer? Nei, jeg tror jeg starter opp igjen ja, først kommende mandag, så ja, for jeg starter på igjen i starten av november, så det blir vel rundt 3 veier cirka for min del, og det synes jeg er fint altså. Men hvor tid er det du på en måte girer opp? Du begynner å starte litt i november, og så hvor tid er det du skal... Er det mengdetrening? Fortell litt om hvordan du har tenkt det opplegget, så skal vi komme inn på sesongen som var, men forstå at hvis du skal ta neste steg, så vil du ikke liksom gjøre det samme som i år? Det blir jo ja, først kjøre litt grunntrening hjemme noen veier. Ja, litt styrke, litt springing, litt sykling, og så tar jeg av gårde til Gran Canaria i midten av november. Da blir det mye timer på sykkelen, i tillegg til at jeg prøver å få lagt inn noen styrkeøkte. Ja, og så er det med laget i starten av desember, ny leir. Da er det også ny leir med mye mengde, mye timer på sede, og så når vi kommer til januar, så begynner vi å stramme skruer litt, kjøre litt hardere. Og så er det nok sesongstart ifra februar, tenker jeg. Og da skal du være i ganske bra, i hvert fall grunnform og treningsform, og så hjelpe deg, rytter deg litt til å ja, på en måte få siste piffen før du skal begynne på de litt viktigere løper som blir klassikerne og sånn da. Men hvis vi vet jo, altså vi har jo snakket i denne sesongen, du har hatt covid, du var syk litt senere og alt det der, og nå er du tilsynelatende frisk og rask igjen, og forhåpentligvis går inn i en sesong der du kan være, holde deg frisk og ikke bli skadet, Gud forby heller. Men kan du si litt om hva du har lært dette året med Coop, med UnoX, og hva er den største forskjellen fra det du gjorde i fjor med Coop? Nei, jeg har jo lært, den viktigste lærdommen jeg har fått er nok at det er et godt steg opp, og at jeg må være tålmodig og ta steg for steg, og at jeg kanskje hopper over noe, og så ja, må jeg stikke fingeren litt i jorda og se hvor jeg står, og så begynner jeg å jobbe litt derifra. Så ja, tenker jeg mye skjer med kontinuitet i trening og sånn, og jeg tror også det året her, hvis jeg hadde holdt meg frisk, at det hadde sett litt annerledes ut og litt bedre resultat, så det er veldig små marginer der. Og det jeg har sett fra med Coop er jo at det er mye mer profesjonelt opplegg rundt alt på løp og sånn. Vi har buss, og vi har ernæringsfysiolog, og vi har det beste på ernæring av ja, sånn race fuel som du har på ritt og sånn, og alt det der er helt i topp verdensklasse, så det er jo virkelig et lag hvor du har alle de beste forutsetningene for å lykkes sånn utenom bare det å trø selv. Så ja, ting er virkelig optimalisert, og det er jo også et helt annet nivå på ritt og i år. Så ja, i Coop så hadde jeg gjerne råd til å gjøre litt feil ting og ligge litt mer ute i vinden og sånn, og likevel berge det inn, mens nå er det litt mer viktig å være kald og tåre å stole på at du er riktig og bare ja, sitte og vente, rett og slett. Så ja, være litt kaldere og litt mer is i magen og litt mer tålmodig er vel det jeg må ta med meg. Øystein? Ja, tålmodig der, Tord. Hvis du skal ta en sånn terningkast på sesongen, hva skal vi trilte den? Nei, jeg synes ikke jeg kan gi det mer enn en 2-3, altså det, jeg vet ikke, jeg hadde håp på en del mer, og jeg synes det stanget en del, og så er jeg nok en med høye ambisjoner også, så det skal mye til å få en 6, men
ja, jeg synes det er ting som burde blitt litt bedre for meg siden til tida, og ja, sykdom som burde vært yngre og sånn, og så skjer jo det av og til, så er det jo å komme seg forbi det, men ja, det er flere ting som jeg må ta litt steg på og bli litt bedre på, sånn at jeg kan prestere litt bedre. Men følte du at terningen hadde vært høyere hvis man hadde bare tog de siste to månedene? Ja, det synes jeg. Det begynte å løsne litt, spesielt når det begynte å bli litt kaldere i været, for det er jo noe jeg sleder med litt i året, spesielt i løpet der det har vært varmt, så det er nok noe jeg må finne en litt bedre løsning på neste år, og ja, være litt tøffere i forhold til det der med å kjøre noe mer akklimatisering i forkant, om jeg gjerne skal prøve å sitte litt i bastu eller noe sånn, når det nimmer seg varmeløp eller et eller annet, og få takle det bedre. Ja, det er jo en utfordring som en også har i andre idretter, og det er jo ikke enkelt det der når en er vant med sånne kalde, sure dager som en har mye av i Norge. Men litt tilbake til dette her med den sesongen du har vært gjennom. Du var jo ganske angripende offensiv i starten, og vi hukte opp med deg i starten av året, og du hadde jo den der gode seieren i Tyrkia som selvfølgelig pushet deg litt opp etter det, men er det liksom første gang du har kjent litt på at ikke alt går på skinne i toppsykling, og altså det er det første året du føler du har fått deg noen par i trynet her? Det er nok på mange måter det, altså. Jeg synes det fløter skremmende godt lenge, og ja, når jeg var en 12, 13, 14 år gammel, så var det litt mer, da lå jeg jevnt gjerne som nummer 5, 6, 7, og ja, jeg fant meg litt i det, for det var der jeg lå, liksom, og det var en del folk som var større enn deg og alt det der, men ja, den unnskyldningen kan jeg ikke dra nå, så det er klart året hvor jeg ikke kjent noe på det, ja. Men er det noe som er vanskelig for deg personlig, liksom, å kjenne på det, at nå må jeg opp og videre, for det er jo en sånn en periode der en kan tenke ok, jeg er kanskje ikke der jeg skulle ha vært, og begynne å tvile liksom, eller gjør du det bare mer ivrige på å gi litt ekstra? Ja, jeg tror nok det er mer at jeg kan hente litt motivasjon derifra. Det er ikke noe tungt å gå ut på trening når du føler du må gjøre alt litt bedre enn resten hele veien, så det er ikke vært noe problem, det er litt mer at jeg prøver å angripe det, og se hva ting jeg kan gjøre underveis på løpet og så videre, for å få en lettere reise enn resten, sånn at jeg er enda bedre på slutten da. Når det gjelder UnoX-teamet, så du er en del av, så er jo de virkelig i vinden. De har hentet flere rutter, og på jentesiden så er det vel i toppdivisjonen, for å bruke det uttrykket. Nå ser jeg at de har søkt om å få være med i Tour de France neste år. Det er jo tross alt en spennende reise du er med på. Ja, det er voldsomt spennende, og ja, det er litt sånn der. Vi er fortsatt i utvikling, og vi har jo tenkt på sikt å bli World Tour-lag, så når det skjer at vi kommer opp i den der øverste divisjonen, det er jo, vet vi ikke helt, og de lagene som blir det nå for neste år, skal i prinsippet være det de neste tre årene, så jeg tror virkelig om sikt dere inn på å bli det etter det uansett, men det er nok mulig før da, og hvis det er noen lag som plutselig ryker ut på noe økonomi eller noe, så står nok med å banke på døra. Så det har vært spennende å se frem igjen nå. Det er jo litt sånn, hvis vi er topp to av de lagene som ligger i divisjonen under, så får vi velge av vraga akkurat hva ritmen skal sykle neste år. Så det er en karamell der også, altså. Men for å bli et sånt World Tour-lag, så må du jo ha den poeng, du må ha økonomi, du må sikkert ha en ganske mye på stell. Men vet du hvor mange er det som søker for å bli et World Tour-lag? Er det sånn en og to, eller hvordan er det fungerer? Nei, alle lag og serier må søke, så det er vel 18 lag i tillegg til at det er noen utfordrere da, så jeg tror det var 21 som hadde søkt i år, og UnoX er et av de lagene, så ja, det satses jo virkelig hardt, og vi henter inn Kristoffer, så jeg tror de håper å få en del store løp med han i potten av, skulle jeg si, som rytter, så han kan nok bli viktig. Tord, jeg har litt lyst til å gå tilbake til dette med trening. Før sendingen her så snakket du om at du kanskje justerer litt grann, sammenlignet med det du har holdt på med denne sesongen. Hva tenker du der sånn mer konkret du skal endre på, eller er det noe du må endre på?
Litt det med sitt er nok at jeg kan nok sykle litt flere, litt lengre ture. Bytte ut en del av femtimersturene med seks timer. Og en annen ting med også sitt litt som kanskje ikke er så vanlig, men som jeg kanskje er spesielt på meg selv, og som treneren også hadde bedt seg litt merke i, at hvis jeg skal opp et hakk på formen litt fort, og jeg har på en måte en god grunnbas i bånd og har trent godt en stund, så og på en måte ta noen treninger der jeg skikkelig virkelig kjører bånd gass, liksom, så kan jeg bli ekstremt mye bedre på gjerne bare i vega. Og ja, det er kanskje ikke så vanlig for alle andre, men jeg har nok en sånn, jeg vet ikke helt hva det kan være, men kroppen kan i hvert fall respondere ekstremt godt og fort på ja, noen sånn skikkelig harde økte. Så det er nok noe vi kommer til å legge litt mer vekt på inn mot viktige løper og fremover. Så ja, jeg føler sånn jevnt over sånn, et prinsipp og sånn er de samme, og vi går liksom ut en rød tråd i arbeidet og ja, prøver å holde oss til en filosofi, og så endrer vi litt små ting, og så fortsetter vi med det vi vet funker godt, ja, og jobber på videre. Ja, alle som er litt interessert i sånn utholdenhetsidretter, litt lengre distanser, de har jo fått med seg dette manifestet til Nils van der Poel, den svenske skøytløperen som vant OL-guld på 5000 og 10000 og smadret verdensrekorden, og han har jo kjørt det opplegg der han har trent, som du sier, litt ekstra hardt, altså knallhardt, 5 dager i vega, hatt helt fri i helgen og holdt på å si levd et normalt liv i helgen og drukket øl med kompis, om det så skulle være. Jeg går ut ifra dere har fått det med dere, for det er en snakkes i mange idrettsmiljøer for tiden, men hva tenker du om det tanke med den der 5-2-prinsippet? Er det liksom fullstendig utelukket, eller kjenner du av og til på at du skulle hatt de der to fridagene for å få en ekstra gnist når mandagen kom? Jeg tror nok det er et veldig fint prinsipp, men samtidig hvis du på en måte ser på det store hele og tar det litt ned, så er det samtidig ganske likt, så det er mye driver med. Hvis jeg er på treningslære, så har jeg som regel 3 dager på, og 1 dag av, og så 3 dager på igjen. Så da blir det jo 8 dager da, med 6 treningsdager og 2 fridager, så det er ikke så ulikt sånn sett. Ja, han kjørte nok gjerne enda litt hardere de dagene han var på, og litt lenger, sånn. Ja, jeg tror nok du kan trekke litt en tråd der, og ja, det kan nok være det er veien å gå for noen, og det kan godt være at det funker bra for meg også. Men ja, jeg føler samtidig at jeg er inne på noe på det vi holder på med også. Men hvor tett oppfølging får du? For det er klart at menneskekroppen er jo forskjellig og reagerer, som du sier, ulikt. Er du godt fornøyd med den oppfølgingen du har fått på ulike treningsmetoder dere har hatt? Ja, jeg synes jeg har veldig god oppfølging, og ja, mine innspill som jeg kommer har vært også godt lyttet til, og ja, treneren også har god forståelse for at ja, jeg på en måte er den som kjenner kroppen min best, og ja, du kan se på forskning både her og der, men det er ikke sikkert det fungerer for deg, og du må alltid ha en rød tråd og på en måte en plan for hva du skal gjøre, og stole på den og stole på prosessen, og så er det nok ikke alltid det du gjør den dagen så er det viktigste, men ja, å holde kontinuiteten oppe og få gjort det over tid, så tar du steg etter steg. Du vet det, Asger, at før så var det jo dessen grønnsak- og fruktprodusentene som sa husk 5 om dagen og 6 om natten. Jeg vet ikke om det er sånn for Tord, men... Nei, men altså, nå tenker jeg, Tord, vi må inn på litt. Apropos det, så er jo 5 om dagen noen reklame som fant opp det i sin tid, så det er ikke akkurat sånn. Men dette med ulike oppbygninger og DNA og sånn kommer jo sikkert til å komme enda sterkere i året som kommer, så en får mer tilpasset hva en tåler etter hvordan en er skrudd sammen, bokstavlig talt. Men hvordan er dere der på det der med ny forskning og treningsmetodikk og sånn, Tord? Er du opptatt av dette selv, og leser du, prøver du å finne informasjon, eller stoler du på deg som er i apparatet rundt deg? Nei, vi har jo noen sånne performance coacher og sånn head of performance på laget som er veldig fremme i skoen der med forskjellig forskning og følger godt med der. Noen av tingene prøver jeg nok litt å
bare legge vekk, for at av og til synes jeg det kan verte litt mye av sånne nye ting og sånn, og så glemmer du litt fokus på hva som egentlig gjelder, og hva du har bestemt deg for. Så ja, av og til synes jeg det kan verte litt mye nytt, og litt mye sånne ting som er på moten, og så varer det et halvt år, og så forsvinner det. Så ja, jeg prøver gjerne å la andre litt finne ut av de der trendene, og så hvis det fungerer lenge, så kan jeg heller vurdere det. Men jeg gidder ikke bare hoppe av og på tog hele veien. Da holder jeg meg bare på det jeg er på. Litt til slutt, litt til det bredere publikum. Altså, det er jo mange som driver og trener litt, og ikke på ditt nivå, men du må jo vitterlig komme deg ut døra hver dag, og regn og kuling og samme hva som er ute, så må du ut. Kan du anbefale noen triks for folk som sliter med å komme seg ut dørene når det er litt for mye vind eller regner litt for hardt og sånt, så det ikke bare blir solsynsdaget? Du som driver dette som profesjonell, hva er det beste tipset du har til folk som kanskje har lyst til å trene litt og ta i litt? Nei, nå synes jeg du spør vanskelig her. Når det regner ute, så synes vi nok ofte det er litt kjipt å trene selv av og til, så først og fremst så vil jeg anbefale å få seg noen gode klær. Og så er nok det beste tipset jeg kan komme med utenom å prøve å dra med deg en kompis du kjenner godt, så du har et godt forhold til, og så prøve å få til noe sammen. For det er alltid mye lettere å være to om ting enn alene. Og da kan du avtale oppmøtested, og så er du bare der på den tiden, og så er ikke den dørstokkmilen like lange. Så det er vel det beste tipset jeg har, og utenom det så er det bare å ta seg sammen og få det gjort, så er mye gjort. Ta seg sammen, det høres veldig bra ut, Tord. Vi må snart runde av her, Tord, men det har jo vært en fornøyelse å ha fulgt deg gjennom hele sesongen. Vi har blitt mye klokere på sykkelsporten, og jeg rekner med at vi hører fra deg fremover, og ja, vi må jo spørre helt sånn avslutningsvis, hva er liksom høyderen for din del denne sesongen? Ja, det er jo vanskelig å si, men ja, jeg hadde jo den seieren i Tyrkia, selv om det ikke var den største seieren og alt det der, så ja, det er det jeg sykler for, det er for å vinne løp, det er så enkelt, så ja, det er vel det jeg er. Så er det alltid gilt når andre vinner også, men ja, jeg kan vel ikke si noe annet enn det egentlig. Det synes jeg var en veldig god avslutning. Tord skal vinne. Takk for sesongen, og takk for de våre sponsorer som har gjort det mulig å følge deg. Det setter vi umåtelig store pris på. Brynepoddene. Tord Gudmestad on Tour presenteres i samarbeid med ECS. Teknologi for fremtidens automatisering. Som annonsert helt til slutt i denne Brynepodden, så må vi jo innom litt Norsk Tippingligaen, og der er det en kjenning av oss som har gjort det veldig godt. Og Jan Halvor Halvorsen, vi må si gratulerer så mye med opprykk med Lyn. Ja, tusen hjertelig takk. Jeg holdt på å si det var litt feige lag. Dere kjører gjennom hele sesongen uten tap, og hvor fornøyd er du nå? Nei, det har vært helt strålende. 22 seier i 4 uørt og 0 tap, som sagt. Og vi skåret, ja, var nesten 90 mål. Og ja, så var det under 1 mål i snitt i innsluttet. Så jeg er veldig fornøyd med spillergruppa. De har virkelig stått på å jobbe hele tiden. Og det har liksom ikke, vi har ikke tatt noen kamper lett, og de har stoppet hele tiden. Det visste også den siste kampen hvor vi ikke hadde noe å spille for, og vi vant 7-0, men selv på 4-5-0 så var det liksom bombass, og det har vært veldig bra. Det var jo også moro, den siste kampen var jo nesten 2000 tilskuere på Bislett, så nei, det har vært strålende, veldig moro sesong. Ja, Halvor, du kommer jo til et Lyn som på en måte prøver å komme seg opp igjen til gamle storheter, men hvordan var møtet med klubben der når du begynte denne sesongen? For du husker jo Lyn selv som spiller på en mye høyere nivå enn det de i dag, eller har vært. Ja da, jeg visste litt hva jeg gikk til, kan du si. De har jo prøvd å rykke noe opp nå i veldig mange år uten å klare det, så jeg visste litt hva jeg gikk til, men vi fikk, både jeg og trenerteamet, fikk stablet på plass ja, et
veldig sult, veldig ungt lag, som har vært veldig sånn sterkt kollektiv, og som har dratt veldig i samme retning gjennom hele sesongen, pluss at spillestilen vår har liksom begynt å sitte mer og mer, og egentlig gått fortere enn jeg hadde forventet, men det har vært veldig, veldig oppløftende. Ja, når du nevner det, så var jeg jo også ringside og så, og det så ut som dere fikk det til å sitte, men du har også fått litt middel og fått gode spillere inn, og de du har hentet underveis, har de på en måte passet inn i grupper for dag 1? Ja, vi har vært veldig nøye på hva vi har hentet inn i forhold til at de skal være selvfølgelig sultne og gode spillere, men også passe inn i grupper, kan man si, i helhet, så det har fungert veldig bra, jeg vil si. Nå har du jo en del erfaring fra både Posten og Opo, selvfølgelig de siste sesongene, vet litt hva du går til neste år. Hvor stor er forskjellen mellom å være så suveren på topp på nivå 4 og nivå 3, tror du? Nei, altså det tilspiller seg jo veldig, altså hvis du tenker av Obos-ligan og annen divisjon, så er det veldig mange lag som satser seg veldig, og også da ned i den divisjon vi har vært i, så er det mange lag som satser seg ganske bra. Det er mye gode spillere og sånn, så det er liksom ikke noe sånn quick-fix. Det er liksom det å rykke opp er jo aldri enkelt, uansett den divisjonen man er i, så nivået blir egentlig bedre og bedre, faktisk. Hvordan tenker du inn mot neste år nå, Jan Halvor? Har dere litt midler til å forsterke dere ytterligere, eller kjører dere på med samme tråd? Nei, nå jobber vi med å beholde alle de som har vært gode i år, og det som er viktig er at man ser god utvikling, da, både lagmessig, men også på enkeltspillere som har vært veldig bra, så at det blir ikke noen sånn kjempestore utskiftninger, så det som er meningen er å prøve å bygge det videre og få inn kanskje 2-3 gode forsterkninger, og så prøve å beholde alle de vi har hatt som har vært gode i år, så vi kan bygge dette videre til å bli enda bedre. Men hvis du skal sammenligne litt treningsmengde og sånn med det du var vant med, for eksempel i Bryne, kommer du til å øke noe i kontra i år på trening og sånn, eller blir det stort sett samme opplegg? Har dere nok holdt på å si, tid og midler til å kunne kjøre sånn halvproft i hvert fall? Nei, altså vi har jo trenet like mye i år som andre lag gjør høyere opp, og på en måte var det vi trener på litt andre tidspunkter. Vi har trenet klokka halv fem, fem, halv seks, og det har liksom vært en forandring, men det er jo fordi at vi har de fleste jobber og går på skole, så vil det bli neste år også at vi kommer til å trene halv fem, fem tida på ettermiddagen, men det funker veldig, veldig bra. Sist vi snakket på Brynepodden her, Jan Halvor, så var banesituasjonen et tema, og hvordan blir det neste? Blir det verre og verre, eller ser du at det er en lysning med tanke på kapasitet og treningstider rundt forbi i byen? Nei, det kan vel nesten ikke bli verre, for å si det sånn. Ja, det har vært en stor utfordring, det må jeg si, og det er en utfordring for de fleste lag i Oslo. Vi trener jo oppe på Kringsjø ved klubbhuset vårt, men den banen er jo ikke egentlig godkjent, kunstgressbanen, sånn at nå har vi jo heldigvis spilt hjemmekampen på Bislett, eller i år har det jo vært at vi har måttet spille da halvparten av hjemmekampen på bortebane, på grunn av det har vært Bislett Games, og det har vært konserter, så vi har jo spilt mange kamper hvor vi har leid bane da, både oppe på fotballbanen og så på banen til Seid, så neste år håper jeg at vi kan fra dag 1, liksom første kamp, ha Bislett klar, sånn at det blir liksom vår hjemmearena sånn 100%. Da. Så den er veldig fin, det er også fin gressbane og sånn, så der får vi også en trening dagen før. Men utover det så er det veldig vanskelige treningsforhold i Oslo generelt. Ja, Halvor, du hadde jo ikke akkurat det enorme nettverket når du bodde på Jæren, men hvordan har det vært å komme til Oslo, sånn rent personlig? Det er jo litt lettere å treffe noen folk over en kaffekopp der, jeg går ut ifra, så du kjenner fra gamle dager og sånn. Nei, det var like lett på Bryne, vet du. Jeg var jo stadig rundt og drakk kaffe, så det er ikke så store forskjellen. Så, nei,
jeg tilpasser meg jo overalt, så datteren min og barnebarnene bor jo også i Oslo, så det jo veldig kjekt, ikke så langt unna der jeg bor selv, så... det var veldig kjekt på Bryne, og jeg trivdes veldig godt der, og har jo masse kontakt, og følger jo veldig med Bryne ennå, og er veldig glad for at det... at de har gjort det bra på slutten og kom seg unna den der den kvalikplassen, så at det er veldig veldig kjent, jeg følger jo med Brynelaget veldig, så unner jo de alt godt, så håper at de får bygge det videre, at de kan ta steg opp imot kanskje neste år en kvalik og komme enda litt høyere neste år, så det hadde vært veldig moro. Jeg tenker litt for din egen del, Jan Halvor, du har jo kontrakt neste sesong også, og Tor Ole Skullerud er med litt i kulissen, rekning med. Ser det godt ut for Lyn? Har du trua på, som jeg sier, på Jæren? Ja, det er jo viktig da, vet du, som jeg alltid, du vet jeg sier, det er jo liksom dette her, når man bygger opp på at man må skynde seg langsomt. Og liksom, nå har vi jo... endelig klart å få det laget opp i en divisjon, og det interessen er jo enorm, så er det jo viktig da, liksom at man bygger dette videre, og så er jo ikke forskjellen så veldig stor hvis man gjør ting riktig, at man kan være konkurransedyktig da, selv om vi er en bruk av lag, men at man har litt steg for steg, og ikke gaper om for mye på en gang da. Så tror jeg på sikt at dette kan bli veldig spennende med Lyn. Og så må vi jo spørre da, for nå er vi jo truffet deg her når du er på en måte ferdig med sesongen for i år, du skal sikre litt logistikk og sånn selvfølgelig med spillere, men ferieplaner, Jan Halvor, får du slappet av godt nå fremover? Ja, jeg gleder meg faktisk veldig. Nå skal jeg til Tenerife første uka i desember, jeg har ikke vært nede i leilighet, jeg har jo noen leilighet der en uke i år, jeg har jo ikke vært der på, ja, det er 2-3 år nå vel. Så det skal bli godt nå, for det har vært en helstig sesong med mye jobbing og nullstilling til hver kamp, og liksom dette her, vi havnet jo også i en pulje som var veldig tøff i den Oslo-pulja, hvor liksom hver kamp... var en cupfinale for motstanderen som ga alt og var på litt dårlig bane, så det har vært utfordrende, men det endte jo veldig bra, så nå ser jeg frem til å komme ned til den første uka i desember, en uke, det skal bli deilig. Det er bra, Jan Halvor, så er i bilen, så hvis det er litt dårlige linjer, så er det bare du, Jan Halvor, så er i bilen, og igjen, gratulerer så mye med utbrykket, og ha en riktig og velfortjent ferie, så får jeg skulle si du får ta på deg speedoen. Det spørste, da tror jeg blir mura inn. Det er bra, Jan Halvor, takk for praten, og med i Brynepodden, vi fortsetter litt for Asger, vi skal også på en tur med nå, der vi slipper på torsdag, og da kan vi kjøre denne. Frivilligheten langs Riksvei 44 er i samarbeid med Rogaland Fylkeskommune, Sparebanken Sør og Reimer Lode AS. Og vi kan si det, ønsker dere å bidra litt på VIPS til oss, så sjekk oss ut på VIPS nummer 610828, og ikke minst på brynepoddene.podbean.com, der kan dere gå inn og så se en ny nettbutikk, der kan du faktisk få en t-skjorte, en hoodie, og bestille det, og få det t-sendt rett hjem til din egen adresse. Det visste ikke du heller, Asger. Stadig nye ting som skjer i Brynepoddene. Men uansett, etter en lang og flott sending her, så var det kjekt å høre fra både Magnus Tord og Jan Halvor igjen. Det var det helt klart, og det er greit å få noen oppsummering nå mot slutten av sesongen, og før vi da går over på dette nye formatet som vi skal sende da, og som skal gå hver vega i hver torsdag frem til andre uke i mars neste år. Ja, og det skal bli utrolig gøy å få litt tilbakemeldinger fra dere der ute, hva dere synes om det. Kom og tips oss gjerne, og vi kan vel også si det at vi fortsetter å øke og ekspandere, så vi søker litt etter programledere og folk som kan hjelpe oss på sosiale medier, så det er bare å ta kontakt med oss om det. Og Asger, ja, vi får rett og slett bare si vel blåst, og takk for denne fotballsesongen. Like så, takk for sesongen, og så blir vi ned på torsdag allerede, så kommer det jo sending med Johan Åkre, som skal snakke litt generelt om frivillighet og de utfordringene det er å få frivillige, før vi ruller i gang med klubben langs Riksvei 44. Brynepoddene.